Hei alle sammen, og velkommen tilbake til en direkte sending på Kents kontrapunkt, tidens tankevekker. Jeg står her ved siden av statuen Woman Being Looked At by Sean Henry fra 2015, lånt ut av Christian Lignes. Woman Being Looked At, fordi det har vært kvinnedag. Og i anledning kvinnedagen så skal vi snakke litt om at det aldri blir bra nok i Norge. Uansett hva vi gjør, hva vi får til, hvor langt vi har kommet og hvor siviliserte vi blir, så blir det aldri bra nok. Du får aldri noe anerkjennelse på hvor langt Norge har kommet og hva vi har gjort. I stedet for så er det alltid et problem at vi ikke har gjort nok. I anledning kvinnedagen rett før så kom det ut en forskningsrapport. Så kom det ut en forskningsrapport som viste at Norge, 25% av alle kvinner i Norge, de opplever voldtekt i løpet av sitt liv, på en eller annen måte. Og 4% av menn. Og den valgte stor bestyrkelse i alle medier og samtlige medier. Og det var liksom opptakten til kvinnedagen, og for å understreke hvor forferdelige kvinner har det i Norge. De voldtektstallene de i praksis verre enn i Kongo, som kjent som verdens verste voldtektsnasjon. Så kvinner i Norge de burde egentlig rømme til Kongo og søke trygghet for norske menn der. Problemet med denne forskningsrapporten og de sånne tall og den måten media hauser opp sånne tall på, det veldig typisk for Norge og veldig godt å ta tak i, fordi det aldri noen kritiske spørsmål rundt tallene, det aldri noen kritiske spørsmål om hva dette innebærer, og det selvfølgelig aldri noen kritiske spørsmål hvem dette rammer. Fordi i prinsippet så en sånn påstand, som selvfølgelig helt absurd. Altså, jeg har kjent mange tusen kvinner opp gjennom årene, jeg har mange, mange kvinnelige venner, og jeg kjenner meg kanskje en eller to som noensinne har blitt voldtatt. Overfallsvoldtekt, nei, men som har hatt ubehagelige festvoldtekter og sånne ting. Men kvartparten, det rent tull. Altså, det er rett og slett ikke sant. Da begynner man i forskningsøye med å jukse med tallene og si at jo, men han ble klapsa på rumpa på jobben, og hun følte at dette var et overgrep, og derfor hun blitt voldtatt. Og sånn juksing og sånn forskningsjuks foregår hele tiden. Ikke for å vise hvor forferdelig, hvor bra det eller hvor forferdelig Norge eller gjør oppmerksom på at dette problem, men først og fremst for å sørge for at Norge alltid står i krisemodus, og det alltid, alle mennesker skammer seg over å være norske. Denne rapporten, jeg så ikke en eneste person, eller en eneste politiker, og ikke en eneste media, som påpekte at å publisere slike tall som Dagbladet gjorde, 25% av, nesten 25% av alle norske kvinner føler seg voldtatt, eller må regne med å bli voldtatt. Ikke en eneste av vi sier at, ja, men hva sier dette om norske menn? Fordi jeg kjenner jo også tusenvis av norske menn, og jeg har aldri noensinne opplevd at noen har voldtatt noen. Aldri. Og det klart, hadde jeg kjent noen som har gjort noe sånt nå, så ville jeg selvfølgelig ikke vært venner med dem. Jeg ville faktisk tatt og sagt at nå det nok. Fordi norske menn voldtar ikke. Det gjør de ikke. Det veldig, veldig sjeldent. Det sannhet. Norske kvinner trygge, og norske jenter trygge. Voldtektene som foregår i Norge, det forekommer voldtekter i Norge, det ikke det, og det svært, svært alvorlig. Og straffen for voldtekter i Norge også svært, svært høy. Og det skal den være. Men man oppnår ingenting ved å krisemaksimere ting og drive og publisere falske tall som rammer helt urettferdig. Fordi det klart at hvis norske kvinner skal piskes til å lære at norske menn livsfarlige, ja, så burde man heller kanskje fokusere på andre land vi ikke liker å sammenligne oss med, sånn som Kongo, Pakistan, Afghanistan, hvor kvinner faktisk blir voldtatt, og alle kvinner må regne med å bli voldtatt opp gjennom livet. Og denne ukulturen, den kommer jo da også selvfølgelig til Norge, og det klart at i voldtektsstatistikken og i overgrepsstatistikken i Norge, så ser vi at utlendinger klart overrepresentert, og det sier heller ikke noen aviser noen ting om.
Og dette svært, svært ødeleggende for, for det norske samfunnet, fordi det sprer mistillit til hverandre. Og det ikke sant. Kvartparten av norske kvinner blir ikke voldtatt I løpet av livet. Det vås. Det rett og slett ikke sant. Og alle dere jenter og alle dere kvinner som sitter her og ser på, dere vet at det sant. Dette ikke riktig. Dere kjenner nesten ingen som har blitt voldtatt. Og dere, når dere kjenner noen som har blitt voldtatt, så tenker man ofte på overfallsvoldtekter, men det klart at det menn svin, som menn griser på byen, skjer det ting I fylla som ubehagelig. Blir jenter trakassert på byen av gutter som ikke vet å styre seg? Ja, dessverre. Finns det dårlige menn der ute? Ja, det gjør det. Finns det menn som ikke vet å oppføre seg? Ja, det finns jo ikke kvinner som ikke vet å oppføre seg. Men derfra til å oppleve at noen kommer på byen og ser på puppene dine, eller klår på deg til og med, eller oppfører seg slibrig, derfra til å faktisk bli voldtatt. Det ikke det samme. Unnskyld meg. Jeg tror ikke det det samme. Og jeg synes ikke vi skal si at det det samme. Det å bli klapsa på rumpa på jobben helt forkastelig, og sånne menn burde jo selvfølgelig få sparken. Men det en voldtekt? Nei, det ikke det. Og det det jeg skal snakke om I dag, fordi I Norge så forsvinner alle nyansene. Det det som så innmari skummelt med samfunnsutviklingen. Alle nyansene blir borte. Alt svart-hvitt. Det enten eller. Og media sørger for at det skal være sånn hele tiden. Enten eller. Du skal nemlig være en dritt. For det blir aldri bra nok. Og hvorfor det sånn? Hvorfor det sånn at moralske pekefingrene oppe hele tiden blant norske politikere og norske medier? Hvis vi ser for eksempel på, panting. Hvis noen har sett på TV, så ser de Karsten Warholm og disse gutta, de med pantereklamer. Og vi panter 98% av alle flasker. Men det ikke bra nok. Jo, det det. Det det. Det bra nok. Det faen meg bra nok. Det nok. Det holder. Altså, I stedet for å være stolt av at Norge har den største dugnaden som finnes innenfor resirkulering, og som ingen andre nasjoner I nærheten av omtrent, I stedet for å være stolt av det, og si at, vet du hva, de andre land, de burde faen meg se på Norge, altså, unnskyld banninga, de burde se til Norge og si at, vet du hva, vi burde stå stolt og staut og si, vet du hva, sånn gjør vi det, og sånn burde andre gjøre det. I stedet for å gjøre det, så sier, det ikke bra nok. Hvor blir det en flaske som ikke panter? Det krise, det hamner I naturen. Du et svin, du en naturødeleggende dust. Du en dritt. Nei. Du gjør det bra nok. Og du hører aldri en politiker I Norge si, ja, men vet du hva, det bra nok. Nå det bra nok. Nå gidder vi ikke jobbe mer med dette. Det får holde. Vi skal ha 5 søpplebøter. Før det en, og så skulle vi ha 3, og så tror jeg vi skal ha 5, og så blir det sikkert 10. For det aldri bra nok. Du kaster mat. Det ikke det at du tar vare på maten, for det gjør du. Folk kaster ikke mat. De som kaster maten butikken og restaurantene. Men det du som får skylda. Det ikke bra nok. Folk kaster ikke mat. De fleste mennesker gjør ikke det, for mat innmari dyrt I Norge. Men de teller potetskrell. Og så teller de potetskrell og gulrotskrell og alt sammen. Du kaster ikke mat. Du gjør ikke det. Og så snakker de om klima, men unnskyld meg, hva forskjellen på at du kaster en gammel mat eller kaster potetskrell, og så brenner du ut og slipper ut CO2, kontra at du spiser maten, forbrenner I kroppen din og slipper ut CO2. Hva forskjellen? Så folk kan ikke fysikk heller. Så, vi altså verdens grønneste nasjon. Norge har verdens beste fiskeforvaltning. Vi har verdens beste skogforvaltning. Den burde faktisk hogd mer. Vi har verdens beste kraftforsyning, som helt grønn og helt... Det eneste naturinngrepene, det altså noen kunstige innsjøer. Vi har verdens beste naturforvaltning. Vi har verdens grønneste petroleumsektor. Vi har verdens reneste industri gjennom utallet. Vi har verdens reneste bilpark. Men det bra nok, tror du? Å nei, det ikke bra nok. Det ikke sånn vi kan sette oss ned og si, vet du hva? Jeg tror dette holder, jeg. Jeg tror det bra nok. Jeg tror nå kan vi heller fokusere på noe annet. Å nei.
du skal du en synder og du skal lide og du skal skamme deg og du skal sitte og føle at du en dritt det vitsen og hvorfor det sånn? Jo, det fordi det ligger makt I det jeg var en gang I katedralen I Canterbury og katedralen I Canterbury det en veldig gammel fin katedral og på den ene siden så det en trappegang opp mot altere som veldig fin og ren og på den andre siden så det en trappegang som helt nedslitt og der gikk de fattige synderne de gikk på knærne så steintrappen I Canterbury slitt ned av knærne til fattige mennesker som gikk for å be om syndeforlatelse de hadde ikke gjort noe galt hadde ikke det De gjorde det så godt de kunne I en forferdelig tid. Og så gikk de opp og be om tilgivelse. Og satt I kirka I timevis og ba om syndeflatelse og ba og ba. Og var det nok, tror du? Nei, det ble aldri bra nok. Aldri. Selv de som måtte gå I kloster, forkastet familie, barn, liv, røre, smil og latter og gikk I kloster for Gud. Tror du det var bra nok? Nei, ikke bra nok. Muslimer kaster seg på knærne 5 ganger om dagen. De underkaster seg med rumpa I været og sier at jeg en dritt. Det bra nok? Ikke bra nok. Ikke bra nok. Må mer til. Fordi det ligger makt. Det ligger makt I å få mennesker til å skamme seg. Og Norge styrt med hensynsløs makt fra politikere som ikke interessert I deg. De interessert I å bevare makten sin. Og eneste måte å gjøre det på, det å krisemaksimere absolutt alt som foregår I Norge. Ingenting bra nok. Ingenting. Vi har et CO2-regnskap I Norge. Og I det CO2-regnskapet så har altså Erna Solberg unnlatt å ta opp CO2-en som går inn I norsk skog. Norsk skog har tredoblet seg de siste 100 årene fordi det mer CO2 I lufta. Og det betyr også at det tas opp mye mer CO2 I Norge. Norge verdens minste utslipp av CO2 hvis vi ser bort fra oljesektoren vår, men det jo ikke, altså hvis ikke vi får varme, så hvis ikke vi får energi, oljeenergi, så går jo verden av undas. Men vi altså verdens minste utslipp fordi vi har den grønne vannkraften vår. Og oljesektoren slipper ut en god del, men det som naturen I Norge tar opp, vi har veldig mye natur I Norge, veldig mye skav. Alt det som den skaven tar opp på CO2, og det jo det plante lever av, Det ikke med I regnskapet. Det utelatt fra det norske regnskapet. Og hvis du lurer på hvorfor dette skjer, så må du lese boken Et varslet energisjokk. Fordi det som foregår av press og avgifter og ikke minst moralisme, det har noe med makt å gjøre. Du skjønner klimasaken, den handler ikke om klima, eller om natur, eller om miljøvern. Den handler om makt, penger og prestisje. Og hvis du lurer på hvorfor det ble så høye strømpriser og høye bensinpriser, ja, så det varslet. Det var varslet. For 10 år tidligere. Det var uunngåelig med politikken som var ført, og det var ønsket, sånn som Tore Lien som sa I 2013, at vi måtte ha I Nydalen-konferansen, at vi måtte ha høyere strømpriser I Norge. Og derfor måtte vi ha kraftkabler. Acer. Fordi disse menneskene som styrer Norge, de får heller aldri nok makt. De får aldri nok penger og aldri nok prestisje. Det en kamp. Du må huske på de som sitter på toppen av et demokrati eller et hierarki. For dem så har demokratiet ingen fordeler. Ingen. Alle valg, alle utfordringer, det kan ødelegge makten av pengene deres. Og det gjør at demokratiet, det ikke selvoppholdende. Det må faktisk folket opprettholde. Men da må folket også være I stand til å si at, vet du hva? Nå har vi vært flinke nok. Nå vil vi ha belønninga. Og den får du ikke. I stedet for får du politikere som sier at nå må alle kjøpe dieselbil. Fordi dieselbil så miljøvennlig. Og så løper alle til butikken og kjøper dieselbil. Og hva skjer 13 minutter senere? Jo, da setter man opp avgiftene og lager avgiftssjokk på dieselbil, for det ikke miljøvennlig. Og hva folk gjør for noe nå? Du løper alltid I butikken og kjøper batteribil. Fordi politikerne vil det. Men ikke bra nok det heller, altså, for nå kommer avgiftene på det også. Skjønner du? Altså, skjønner du hva som foregår? Norske mennesker, de nordmenn,
De gjør alt for å tilfredsstille makt, myndigheter og øvrigheten. Vi har utrolig autoritetstro i Norge. Hvis politikerne sier at nå synes jeg at du burde gå og kjøpe deg en batteribil basert på absolutt ingenting, så gjør nordmenn det. Når du skal resirkulere, så gjør nordmenn det. Når politikerne sier at vet du hva, nå skal vi ta vekk plastsugerør, og du får ekle pappsugerør, og plastikkskjer som du aldri kastet i naturen. Det blir byttet ut med tresleiver, så all maten din smaker furu. Så gjør nordmenn det, og de finner seg i det, fordi de vil være flinke nok. De er som sirkusdyr som hopper gjennom alle lekkene. Så vi skal være flinke. Og hva får du igjen for det? Ingenting. Det eneste du får for å høre, det er at du er en dritt. Du gjør det ikke bra nok. Det er det du får igjen. Norske menn er de mest rause, inkluderende og snille mot kvinner som flins. Ja, det finnes råttende egge der ute. Jeg vet det, det finnes råttende menn for menn og menn. Menn er ikke kvinner. Men generelt sett så er norske menn fantastiske mot kvinner. Norge har det mest inkluderende arbeidslivet, og det finnes arbeidsplasser i Norge. Det finnes arbeidsplasser i Norge, særlig statlige arbeidsplasser, som har 95% ansatte kvinner. Det jobber en liten fyr som heter Geir, han jobber i et hjørnekontor. Han er kanskje homo. Så arbeidsplasser som er totalt kvinnepreget, men det er ikke et problem i Norge. Det er ikke et problem. Det er bra. Hvorfor det? Og så finnes det arbeidsplasser som fortsatt er preget av mann å være et mannsyrke. For eksempel brannmenn. Da er det veldig viktig, eller soldater, da er det veldig viktig å få en kvinner. Hvorfor det? Kan en 50 kilos kvinne bære ut meg fra en brennende bygning? Nei, jeg vil ikke ha en som brannmann. Jeg vil ikke. Men er du brukelig som brannmann når du veier 50 kilo? Du kan ikke være brannmann når du veier 50 kilo. Det er bare vås. Vil jeg dele skyttegrav med en 60 kilos liten snerten jente, som er hyggelig og snill og sikkert flink til å krige, når hun ikke kan dra meg ut av den skyttegrava i sikkerhet? Nei, jeg vil ikke det. Jeg har ikke noe bruk for henne. Jeg vil ikke dele skyttegrav med noen som er modigere enn meg, eller som ikke kan dra meg i sikkerhet. Vi trenger ikke kvinner i forsvaret. Og likevel så er han desperat til å få kvinner i forsvaret, enn når vi har mer enn nok gutter. Hva er det som foregår? Dette er en moralistisk aksjon. Det er ikke en logisk aksjon. Det ligger ikke noe logikk bak, noe fornuft eller noe sånt nå. Det ligger bare moralistisk at vi må gjøre det sånn og sånn, for da blir samfunnet bedre. Nei, det gjør ikke det. Det som gjør samfunnet bedre er politikere som sier, vet du hva? Jeg synes det er bra nok, ja. Har kvinner mulighet til å bli brandmann? Ja. Har de mulighet til å bli soldater? Ja. Og hva med Pride? Pride-gjengen, som alltid skriker opp om vi trenger flere rettigheter, rettigheter. Ja, men dere har jo fått alle rettigheter å peke på. Fått alt dere peker på. Samer også. De har fått alle rettighetene å peke på. Absolutt alt. De har fått eget parlament. Er det bra nok? Nei, det er ikke bra nok. Det er ikke bra nok. Vi kan ikke holde på sånn. Fordi å holde på sånn, det skaper ikke samling. Det skaper splittelse. Det er en måte å skape splittelse på og ødelegge et samfunn. Når man sier at, vet du hva, alle sammen er dritt. Uansett hva du gjør, så er du dritt. Uansett hvor mye du resirkulerer og hvor mange søppelbøtter du har, det vil aldri bli bra nok. Du er dritt. For du er en forbruker. Eller 100 dør i den norske trafikken. Under 100. Det er så lite at det er nesten ikke til å fatte. Med tanke på hvor mye trafikk vi har. Mens 10.000 dør av kreft. Hvor mange av de 100 som dør i trafikken, som begår selvmord, det vet vi ikke, men det er antagelig ganske mange. Hvor mange av disse ulykkene er uunngåelige? Antageligvis en del. Allikevel så er det er ikke bra nok. Nå er det nullvisjon, uansett hva det koster. Og nullvisjoner, det er egentlig frakoblet virkeligheten. Fordi virkeligheten er ikke sånn, det kommer aldri til å bli sånn. Det kommer til å dø folk. Altså når man beveger seg en metallboks i 100 km i timen, så kommer folk til å dø. Det er bare sånn det er. Og det må man bare anerkjenne. Og så må man gjøre så godt vi kan. Men vi har gjort så godt vi kan. Vi har gjort alt vi kan. Hvorfor kan vi ikke anerkjenne at det er bra nok? Norge var aldri en koloni. Nei, Norge var aldri en kolonimakt. Vi var en koloni. Vi har aldri hatt slaver i Norge. Vel, i vikingtida hadde man treller, men slaveri har aldri. Vi har aldri trevet med slavehandel. Vi er verdens rauseste, mest inkluderende og
hva skal jeg si, omfavnende samfunn som finnes I verden nesten. Så raus og inkluderende at 1 million nordmenn kommer fra utlandet. Vi har fått inn 1 million utlendinger og varmt omfavnet dem og gitt dem alle rettigheter. Det bra nok? Nei. Nå får vi høre at vi strukturelle rasister. Vi rasister overalt. Det ikke bra nok. Vi trenger enda flere utlendinger, for da vil vi lære oss at nå skal rasismen bekjempes. Vet du hva? Folk som kaller meg rasist, det bøllene fra 5. klasse I skolegården. De som havna hos rektor fordi de var dårlige elever som mobba andre mennesker. Det bare det at nå har disse mobberne fra 5. klasse, de har fått makt og myndighet og media til å løpe ærendet sitt. Det å gå rundt og kalle mennesker for rasist, det omtrent like gjerne som å gå rundt og kalle folk for pedofil fullstendig uten grunnlag. Jeg vil ikke ha noe av det. Dere som kaller folk rasister, dere drittsekker, kort og godt. Drittsekker. Dere burde få dere en oppdragelse, og dere burde gå hjem til borra di og få ris på rumpa. For å gå rundt og kalle folk rasister, det rett og slett ut. Det er så ondskapsfullt at du burde gå inn I et skap og lokke døra og sitte I mørket og tenke over hvilken drittsekk du Ok? Jeg vil ikke ha noe mer av det. Slutt. Bare slutt. Ok? Og slutt. Det finnes ikke rasister I Norge. Jo, det gjør det. Jeg har faktisk møtt en I hele mitt liv. Han kalte vi for Ku Klux Jørn. Han likte rett og slett ikke mørkhuda folk. Fordi han likte ikke mørkhuda folk. Og det den eneste jeg kjenner. Ellers? No. Aldri møtt en eneste rasist. Ikke ordentlig. Nei. Men det ikke bra nok. Det ikke bra nok. Og de ungdom, hvis det noen ungdom som ser på dette, dere burde virkelig følge med på Kents kontrapunkt, og, fordi dere får ikke høre dette. Altså før dere ble født, så kunne du på 1980-tallet, da jeg var yngre, så kunne du gå I en bedrift, og så kunne du si, du, kan jeg få jobb her? Ja. Kan du begynne I dag? Ja. Tenkte, du søknad, du trykte ikke noe CV. Du gikk inn I en bedrift, eller en fabrikk, eller en butikk, eller noe sånt, og sa, hei, du, jeg trenger en jobb, ja, kan jeg få jobb her? Noen ganger var det sånn, ja, kan du ringe oss igjennom en måned, eller kom innom senere. Nå, hvis du søker jobb på Rema 1000, så kommer det 250 søknader. Du kommer gjennom minst 17 intervjurunder. Men det ikke bra nok. Så hadde du yrkesutdannelse, det var ikke bra nok. Så fikk du fagbrev, det ikke bra nok lenger. Og så måtte du ta en bachelor om å gå videregående, og det var ikke bra nok. Og så måtte alle gå på universitetet og ta høyere utdannelse og få bachelor, og det ikke bra nok. Og så måtte alle ta master. Og alle dere som sitter og tar en master. Det ikke bra nok det heller. Dere får ikke jobb dere heller. Fordi staten nesten fylt opp med alle sammen som statsvitere og ikke gjør noe som helst fornuftig for samfunnet. Så antagelig så må du bare utdanne deg videre til å ta doktorgrad eller ta enda en master. Fordi det blir aldri bra nok. Skjønner du? Du et sirkusdyr som hopper gjennom løkker. Og politikerne, de sirkusdirektørene med pisken som sier hopp. Og så sier du ja. Ok, jeg skal være flink pike og flink gutt. Men på 80-tallet, da det var lett å få jobb, så fantes det faktisk ungdomsopprør med folk som ikke ville gjøre som mora si sa. Det fanns Blitz som lagde helvete rundt omkring I Oslo, fordi det det ungdom gjør. Ungdom skal ikke gjøre som voksne sier. Men nå har dere blitt flinke, så dere så Gørkjedelig, den ungdommen. Du vet hva? Dere så gørkjedelige. Og dere kan ikke tenke en selvstendig tanke. Og hvis noen kommer og snakker en selvstendig tanke til dere, så blir dere indignerte. Du får ikke lov. Jeg ville aldri fått lov å holde et foredrag på universitetet. For et plenum. Du gæren? Jeg vil ikke være raus og inkluderende. Så redde dere for å høre alternative stemmer. Det enkelt. Det bare enkelt. Vet du hva? Gjør noe med det. Eller ikke gjør det, fordi da får du faktisk ikke jobb. Det jo det. Denne moralismen som har tatt Norge, den så gjennomgripende og så fullstendig fundamental at du skjønner ikke hva du utsatt for. Og så tror du at bare du gjør det du skal, så får du belønning. Nei, du gjør ikke det. Du gjør ikke det. Du kan være så flink du I jobben din som du bare vil. Du kan jobbe 17 timer. Ingen som legger merke til det. Ingen bryr seg. Fordi tilfeldigvis så det noen som har sett at du mente noe om klima som du ikke skal mene, og da ryker du ut, altså. Ut. Så raus og inkluderende Norge.
Og alt drevet av målstyring. Alt målstyrt. Det skal være mål på alt. Mål, du skal sette seg mål, du skal oppnå målene. Hvorfor det? Hvorfor det? Sist gang jeg var I en medarbeidersamtale, det begynner å bli noen år siden nå, for jeg gidder ikke det tullet der lenger, så var det sånn, hvilke mål har du hørt I livet? Mål? Jeg har ikke noen flere mål. Jeg sitter der jeg var, jeg tekstforfatter I et reklamebyrå. Jeg var jævla dyktig I jobben min. Hvorfor skal jeg ha noen flere mål? Jeg var fløyt. Du skjønner det at de målene som blir satt, klimamålene, bærekraftsmålene, vi ikke der for å oppnå målene. Hvis du trodde, du trodde det, du tror det for å oppnå, nei. Nei. De målene der for at du skal skamme deg, for å være et sirkusdyr som hopper gjennom løkkene, som gjør som politikerne sier, fordi du aldri kommer til å nå målene. Vet du hva? Bærekraftsmål og klimamålene, det som narkomani. Du jager alltid skudd til. Vi må nå målene. Jeg trenger mer. Det det. Det psychic, you know. Dette psykologi, det masse psykologi, det masse suggesjon, det masse påvirkning. Det det som foregår. Du utsatt for propaganda som gjør at du aldri kan sette deg ned og si nå det jager bra nok. Nei, du trenger ikke støvsuge mer nå. Unga dine kan lage brødskiva selv. Du trenger ikke skamme deg å kjøre bilen, vet du hva? Ja, det en kilometer til butikken. Ta bilen. Who cares? Det helt greit. Det ikke skamfullt å kjøre bil. Nei. Det ikke skamfullt å ta seg et glass vin. Ta to. Si fuck it. Fordi på 70-tallet så lo man av Tante Sofie I Kardemommeby. Man lo av prusseluskende Pippi. Men det var aldri bra nok. Sånn. Hvis alle andre var som jeg, så ville alt gå bra. Men ingen andre som meg, og langt ifra. Nei, vi lo av disse menneskene. Og vet du hva? Nå styrer de fucking Norge, altså. De styrer Norge. De statsministre. De ministre. De sitter på toppen av hele makthierarkiet. Og sier, hvis alle andre var som meg, så ville alt gå bra. Men ingen andre som meg, og langt ifra. Derfor du en dritt. Det gjør de. De har havnet på toppen. Tante Sofie. Og plutselig Ruskan, som vi pleide å le av. Dette var I tiden da man sang om frøken Jonsen, som da mamma slo ihjel tilsynet for høg moral. Hørte mamma slo ihjel tilsynet for høg moral. Ja. Og nå I dag, hvis du sitter på et foreldremøte, du må ikke åpne kjeften din I feil tid. Det blir aldri bra nok. Og møtet blir aldri ferdig. Gå hjem. Sier, vet du hva? Dette bare tull. Jeg gidder ikke mer. Det er greit. Du flink nok. Det bra nok. Du gjort nok. La de andre ta det. Hvis Norge ikke la klimamålene sine, så la Kina gjøre det. Who cares? Sånn skaper man bedre psykologisk samfunn. Bedre psykisk helse I samfunnet. Men hva det politikerne gjør? Ja. De legger ned sengeplasser I psykiatrien og sørger for at du alltid er på tuppa, og alltid skammer deg. Det klart det ødelegger helsa til folk. Det klart ungdom flyr rundt og får anoreksi og får angstproblemer. Når det blir fortalt hele tiden, vet du hva? Du en dritt. Du hjelper ikke, du når ikke målene dine. Det klart det ødeleggende. Politikerne som sitter og gjør dette vandaler. Og mediene deres, de med på å ødelegge helsen til folk. Enda de driver og publiserer helseartikler hele tiden. Spis mer grønt. Vet du hva? Du kunne stappe av grukk hele dagen. Det vil ikke hjelpe noen ting. Det vil fortsatt ikke være bra nok. Fordi synd og skam og moralisme, det makt kirken har gjort I årevis. Alle presteskap, alle politikere har gjort det hele tiden. Å styre befolkningen gjennom moralisme, synd, skam, det den beste måten å sitte på toppen av hierarkiet og fortsatt styre samfunnet. Og sørge for å gi folk håpløse mål som de aldri kommer til å nå. Og de som ikke oppfyller målene, vel, I Kina, så forsvinner de. Borte. Vi har ikke noe respekt for hva som oppnådd. Norske politikere har ikke noe respekt for hva Norge har blitt, hva Norge har vært. Frem til år 2000. De har ikke noe respekt for hva vi har oppnådd. De har ikke noe respekt for hva vi De har ikke noe respekt for hvem vi De har ikke noe respekt for folk.
Vi har ikke noe respekt for kvinner. Vi har ikke noe respekt for menn. Vi har ikke noe respekt for næringsdrivende. Som blir kalt rike. Nå skal vi ta de rike. Og hva det de rike gjør da? Flytter til Schweiz. Jeg har ikke noe imot at folk blir rike. For jeg ikke en misunnelig fyr. Jeg vil ikke gå etter de rike og ta de rike. Hva faen det for noe? Skal du spre misunnelse til samfunnet for å lage et bedre samfunn? What the f... Nei. Nei. Det feil vei å gå. Vi skal ikke den veien. Vi skal den andre veien. Vi skal den andre veien hvor folk kan begynne å si, vet du hva? Fuck you. Fuck off. Vet du hva? Hold kjeft og pass dine egne saker. Det verdens beste sykkel. Vi skal tilbake til et samfunn, og vi sier at, vet du hva? Nå har vi oppnådd så mye at å komme noe videre, det vil kreve alt for mye tid, penger og ressurser. 95%, 98% pant, det bra nok. Det bra nok. Kaster vi på plast I naturen I Norge? Nei, vi gjør ikke det. Det går en del fiskegarn og sånt, og det kunne vært gjort mer. Og det ikke det at det ikke kunne vært gjort mer, men fokusere på det som er viktig, det man kan oppnå fort. Ikke bruke alle ressurser på de siste 4%, fordi da oppnår du ingenting. Du bare sliter ut alle mennesker rundt deg. Filosofi for å sjekke reklamebransjen. Det ikke kunst vi lager, som vi pleide å si av reklamen vår. Det ikke kunst. Det reklamen. Så vi trenger ikke gjøre det 100%. Vi kan stoppe på 90%, og så sparer vi faktisk 100% arbeid. Fordi de siste 90%, de siste 10%, du skal klare å oppnå, det like mye arbeid som å åpne de 90%. For kan vi ikke heller si, vet du hva? Afrika og land som driver og pøser plastikflasker ut I elva fra søppelbilen, kan ikke de begynne å gjøre noe? I stedet for at vi skal samle. Kan ikke vi heller stå på faktisk og si, vet du hva? Vi burde lære oss, for vi har vært flinkere enn dem. Mye, mye flinkere. Og vi kan være stolte av hva vi har oppnådd. Og det synes jeg vi skal si. Og hvis noen sier at, ja, men du ikke flink nok, vet du hva du skal si da? Si etter meg. Hold kjeft og pass dine egne saker. Takk for I dag.